Kom igjen, Daniel! Nå står enda en dommer i veien. Det er bra, Daniel! Ja! Ja, det var det. Kom igjen, Daniel! Det er bra! Jeg vet ikke. Vi burde heller bytte plass. Så da stemmer vi med feilige hjelper. Den var bra! Kom inn, Daniel! Den trakk ikke. Nei, jeg vet. Daniel trekk veldig. Hvor er exit? Er det ut for den blå? Ja, ut for den blå. Kom igjen, Daniel! Du må heie du også! Ja. Kom igjen, Daniel! Å, men herregud! Daniel, du tar av deg! Det var jo poenget! Kom igjen, Daniel, den er helt åpent i hodet! Kom inn, Daniel! Hva heter han? Kristian? Var det Kristian? Ja. Var det han? Kristo? Var det Kristian her? Ja. Kristo? Kristo? Kristian, Galvet, han er eller Galvet. Hva er stillinga? Hva er du? Dommer? Anger, hva er stillinga? Hva faen er det de gjør på ringen da? Kom igjen, Daniel! Ja, jeg trenger nye. Nei! Kom igjen, Daniel! Først ute! Hvem på hugget? Kom igjen, Daniel! Nå må du ha en liten. Bra! Kom igjen, Daniel! Du må være med på hugget, Daniel! Kom igjen! Fortsett der!
Der er også Porsgrunn. Hvor er det? Der. Kom igjen. Oi, nå begynte å filme Erik. Oi, se, hun er lilla. Hun er? Ja, hvor da? Der, du ser hun med lilla her ut. Da må du gå til den lille. Ja, på tribunen. Hvor... Hvis du ser der hjemme borte, så ser du litt ned. Åh! Oh. Daniel vant!